Hallo, velkommen tilbake til Exploratoren, Oslo-versjonen, hvor vi tar med oss influensere og sjekker ut mye av det kuleste og morsomste tingene man kan gjøre i og rundt Oslo. I dag skal vi sjekke ut en av Oslos mest populære vinteraktiviteter, nemlig sauna og isbading. Dette er ikke for sånn at ikke bare vinteraktivitet, dette kan gjøre hele året, men ekstra morsomt når det er kaldt i vannet. I dag har vi med oss de utrolig flinke influenserne, Ranevei, Mikaelin, og Sivert. Så føler dere klare? Vi er klare. Kom igjen! Sauna har jo tatt helt av i Oslo, egentlig i hele Norge generelt. Og i de siste årene så har det dukt opp noen utrolig kule og unike saunaer rundt omkring i Oslo. Den aller billigste av disse saunaene heter Tønna og ligger på Ulvøya. Denne koster 1050 kroner å leie for 6 personer i 90 minutter. Den aller dyreste saunaen derimot heter Albatrossen og koster 4500 kroner. Til en gjengjeld så er denne plass til 25 stykker med en privat takterrasse, et stilig design og utsikt til Hovedøya. Det finnes også veldig mange andre kule saunaer imellom disse to prisklassene. Så kan du også bestille drop-in-teamet for sånn ca. 150-250 kroner. Her risikerer du ikke noe at du kanskje må dele saunaen med noen andre, men det kan jo være hyggelig det også. Men jeg tenker at den aller kuleste og mest unike saunaopplevelsen du kan få i Oslo, må være Kok sitt sauna-krus. Det er det vi skal på i dag. Så her er det da skiftedelen av stedet. Det er et ganske kult skiftested. Det som er det kuleste for mine er at det er et hull i bakken hvor du kan klatre ut av. Dette stedet har plass i 10 stykker sammen, så du kan få med ganske mange venner på det her. En annen stor pluss er rett og slett at stedet har innebygget Bluetooth. Sjekk dette. Det som er litt ekstra unikt med en sånn her, ikke nok, er det at denne er på vei ut i Oslofjorden. Og vi har en egen skipper, Nikolai, som nå skal ta oss med ut til noen av de fineste stedene, så vi kan bade med en utsikt. Ok, men da har jeg gjort klar en liten konkurranse for oss. Jeg tenkte vi skal se hvilken influencer som overlever lengst i vannet. Så vi har en sånn kuldetest. Er det noe dere er gode på, eller? Altså, det som jeg ser er at det er isolasjon her. Og det... Kripsjon? Ja, men her, Anne, du ser ut som om du er god til å bade i kaldt vann. Ja, men det er fryspinne, så jeg mister jo blodtilførselen med i gang. Ok, ja. Nice! Handicap og ikke handicap, det er jo en imponerende start. Hva med deg, Johan? Har du noe formening om det? Ja, det synes jeg var jævla kaldt i sted. Litt spent. Men hvor lenge er jeg for å bli med i den der isbadingsforbundet? Et minutt? Ja, men det er med is rundt deg, da. Men det er ikke så annerledes i forhold til dette. Jeg tror ikke det. Det snødde i dag. Det er minus. Ja, ja. Hvis du er ute i 1.30. Hvis jeg er ute i 1.30, så får du bli med mensa, har jeg hørt. Ja, det var det. Alright, skal vi bare kjøre på da? Ja. Klar for bade? Se på temperaturen da. Skal vi se her. Der, ok, da gjetter vi da. Hvor varmt tror vi det er i vannet? 20 grader. 20 grader? 20. Og 7, ja. Mellom 6 og 7. 4. Ja, Johan. 7. Det er den nette summa 1 grad. Det du må tenke på her, Johan, det er det at du kommer til å være på alle videoene, ikke sant? Ja. Så totalt sett over 20 episoder så får du mest screen time. Så det er viktigere at vi får liksom screen time nå her ute i vannet. Ja, jeg tenker det at du bare går opp. Jeg er jo ikke svak for unnskyldning akkurat nå, jeg skal ikke lide. Det er jo bare spørsmålet, hvem er det som egentlig tør å vise kroppen sin først? Ja. Dere får jo badetiss. Vil du ha... som om du gikk for badetiss. Min går jo innover fra før, da. Min er på vei innover, jeg kan ikke lide.
Jeg vurderer på å gi meg, men... Hva gjør du det? Hva gjør du det? Ta en smake. Jeg lurer på meg å gi meg, altså. Åh, for kaldt. Litt stiv. Ja, litt. Er det annet? Jack! Hold on. Jack! It's not enough space, I'm sorry. Bro, se hvor mye plass du er da! Se hvor mye plass du er! Hvem er det som er viktigst for at vinner konkurransen sånn? Det er kult å komme til at Randberg vinner for deg. Jeg er helt enig, Randberg burde vinne. Er det meg bare til enda et minutt her, bare for å irritere? Åh, kjør på. Åh, nei, jeg får komme opp, jeg er da. Gratulerer. Åh, jeg er ferdig nå, ass. Åh, jeg er rød. Gratulerer med seieren. Kjør på hendene mine i forhold, takk. Åh, fy faen. Hva tenker du, folkens? Anna, vi kan starte her. Veldig koselig og godt og varmt. Koselig og godt og varmt. Hva tenker du, Mikael? Nei, koselig. Jeg har ikke svettet så mye siden gutta-chatten på Facebook ble like, så ja. Jeg har det bra med. Nice. Og Sivert? Det er kok på kok. Det er god kok på kok. Ikke dårlig, ikke dårlig. Ok, hva tenker du er sånn best og dårligst med kok? Det som er rart er at det som jeg har likt minst så langt, det har liksom vært det som ikke er det, en del av det her, det er det kalde vannet. Ja. Så nei, det er nok det dårligste. Det beste er jo varme nå, at vi kan være litt sånn privat, da komme oss litt ut på her og ja, kose oss bare oss. Absolutt enig. Hva tenker du, Rannar? Det verste er nok når du kommer opp av vannet at det er saltvann, at ikke du får skylte av deg. Ja. Men det beste er jo varmen. Ja, jeg er så fornøyd med varmen. Tenker du, Sivert? Ja, altså, å komme seg litt ut fra indre Oslofjord, der det er litt renere vann og litt mer behagelig å bade, det er jo helt konge, og så kunne bestemme litt hvor man drar. Plus, plus. Saltvann, også liten Venus. Jeg er jo litt, ja, mer håret enn andre her, så det sitter jo som sommerluggen, liksom, så det blir mye. Men det er helt nydelig. Konge, jeg er helt enig. Altså, det er dritkult at du både har sånn tak oppefra, og at du kan bade fra bryggekanten, og du kan liksom bade med en utsikt. Det er jo dødsfett. Det er til og med et hull man kan klatre gjennom. Ok, men alt i alt, hva rate vet du? Det er en skala fra 1 til 10. Hvor 10 er sånn at du kommer til å sende masse sånne meldinger til vennene dine om å prøve det. Og irritere pøppevannet dine med meldinger. Og 0 er at du skal aldri, aldri gjøre det igjen. Det eneste som drar ned fra en 10 for meg er at jeg har glemt å pakke med meg som vann og sånn. Så jeg sitter her og sakte men sikkert dør. Men ja. Bortsett fra det, så ja, det er det eneste som trekker den ene unna 10-eren. Så okay. Det blir 9 fra meg. 9 fra deg? Ok, ja. Faen, det var sterkt. Rannar, hva tenker du? 1 til 10. Det blir 9 her, og jeg skulle hatt den dusjen. Ja. Alright, og hva tenker du, Sivert? Altså, jeg vet hvor mye syke ting vi skal gjøre, så jeg kommer til å sette standarden på en 8 her. Og det er drithøyt, for det her er helt, helt ufattelig bra tilbud. Ja. Jeg er enig, jeg vet at det kommer til å gå superhøyt, så... Jeg tror det blir en 7 for min del, så absolutt verdt å prøve, men... Tryn en del i klær. Kommer mer. Ja. Han er 2. I dag har du betalt penger for knusning i Oslo!